på Hjerkinn, det at vi går mangar, det vil si at vi går på en rekke, cirka 20-30 stykk, en tropp. Og vi går på en rekke, og hvis du finner noe, så står du i ro, sier at du har funnet noe, tar opp hånda, så kommer enten befal eller offiser bort til deg, så ser du på hva du har funnet, og så tar du det i sekken. Og så fortsetter du. Vi har funnet en god del. Vi fant øvingsgranater litt lengre nord, og så har vi funnet litt sånn splinter og sånt i dag. Så det egentlig bare det hittil. Det litt nervepirrende å gå i et terreng hvor du vet at det kan ligge blindinger i bakken? Det jo ikke normalt. Det ikke det jeg gjør på fritiden min, men det er spennende. Det liksom noe du bare får gjort en gang. Så det selvfølgelig nervepirrende, men så flinke befaloffisere som vi har med oss, så går det ganske fint. Får du tid til å nyte naturen når du går her oppe? Ja, vi tar jo selvfølgelig pauser, og vi har tatt en matpause i dag, og da fikk vi selvfølgelig se på naturen. Og vi får ikke tatt med telefonen opp hit med enkelte regler, men dette er ikke noe du får sett ofte, rett og slett.